Her sitter Andreas Georgsson og Simon Messfin, som er i gang med å planlegge 2024-sesongen. Andreas, aller først, velkommen og godt nyttår. Takk så mye, det samme. Fortell, når kom du til Lillestrøm? Vi kjørte opp på nyårsafton, sjekket inn her, og sen gikk vi ned på stan og åt en mysig middag. Gikk ut på parkeringsgaragets tak og tittet på raketerna. Og sen så var det egentligen bara börja ställa in sig mentalt på att komma igång. Hvordan er første inntrykket av byen, klubben, menneskene og så videre? Jeg er vel rett så nørdig med research, så alt det jeg hadde lest og lyssnat og frågat folk, tycker jeg bilden har stemt vel, så det har ikke vært noen store overraskninger hittills, mer skjønne bekreftelser, skulle jeg si. Og dere er allerede i gang med planleggingen av sesongen. Her på Scandic Lillestrøm skjer det, og så samles laget på mandag. Fortell, hva skjer da? Nej, men på måndag gäller det att börja bygga en ny grupp. Såklart många har varit med förr tillsammans, men det är varje gång ny säsong och jag kommer in ny och någon till i stab, några spelare, så blir det någonstans att bygga en ny gemensam riktning, samtidigt som vi får att spelarna har gjort sin off-season träning, får dem att bli vana vid fotbollsträning och sen så fort som möjligt stegra gruppen till hög intensitet och tävlingsnivå fotbollsmässigt. Så att det blir ju sen att växa det vecka för vecka tillsammans. Men att inte forcera någon av de två processerna, utan först komma igång, komma tillsammans, hitta en väg och njuta av att gå till jobbet tillsammans varje dag och sen höja ribban vecka för vecka. Høres bra ut. Simon er på vei litt sånn inn og ut av møterommet her, for det er mye som skjer på spillelogistikkfronten, naturlig nok, Simon. Men aller først, de spillerne som er ute av kontrakt per 2024, altså nå, Gjermund Aasen, Espen Garnås, Mattis Bolli, Marius Lundemo, Philip Slørdal, jeg tror jeg husker alle da. Hva skjer med de? Ja, Marius Lundemo, Mattis Bolli, Espen Garnås og Gjermund Aasen, de har jeg hatt veldig god dialog med utover høsten i fjor og sesongavslutningen i fjor og inn mot i år. Så vi kommer nok til å få noen avklaringer etter hvert der, men vi er i god dialog med alle fire om hver sin sak, da kan du si. Alle har hver sin karriere, alle har hver sine vyer, og så må det sammenfalle med hva klubben tenker, og det er den dialogen vi har nå med de. Når det gjelder Philip Slørdal, så har vi hatt en veldig god dialog med han over lengre tid på at han trenger nye utfordringer, og vi er enige begge parter, og vi gjorde en fin avslutning på det internt. Det har ikke kommet ut enda, men det kommer ut nå, at vi er enige om at han får seg nye utfordringer og får utviklet seg videre som spiller et annet sted, og så kan det hende at han kommer tilbake ved en senere anledning. To nye spillere er på plass da på mandag. Det er Erling Knudsen, som vi kjenner godt fra før, og Sander Moen Foss. Hvor mange flere forventer vi å se nye fjes av i preseason og utover januar? Det er fryktelig mange. Nei, men det er klart at vi hadde jo jobbet med mye utover høsten og inn mot vinteren, og så har etter ansettelsen Andreas, så har Andreas også blitt tilknyttet av de prosessene og kommet også med gode innspill på hans tanker. Vi har også måttet se litt på hvordan han ønsker å sette opp spillet, som selvfølgelig vil prege spillelogistikken, for vi må finne spillere som passer til sånn vi skal se ut som lag i fremtiden. Det tror jeg vi har funnet ut av på en bra måte. Det er veldig tydelig, det er veldig enkelt å forstå hvor Andreas vil, og så har vi på en måte, kan du si, sammenstilt det vi klubben har jobbet med og det Andreas sine tanker er, og da har vi kommet frem til ganske mange og bra alternativer i ulike posisjoner som skal tilføre den troppen vi allerede har, for det er ikke noe tvil om at vi mener at vi har et bra grunnlag i troppen. Andreas kommer sikkert til å snakke om det senere også ved senere anledning. Det er viktig at Andreas får lov til å møte spillerne også før han på en måte skal uttale seg så fryktelig mye om spillelogistikken, men internt og mellom meg og han så får jeg inntrykk at vi er ganske sånn, kan du si, enige om status i spilletroppen vår per i dag og hvor vi trenger å tilføre kraft da. Så vi går jo spennende tider i møte,
Og så er det sånn at jeg forstår at folk er utålmodige, og man hefter seg også sikkert litt på forrige overgangsvindu, hvor man skulle ønske man kunne gjort enda mer. Men det har skjedd mye i den klubben her, og vi skal få ting på plass i god tid før seriestart. Men det er sånn at det er 3 måneders langt overgangsvindu, og det er fortsatt sånn at LSK ikke styrer alle begivenhetene som skjer i det overgangsvinduet. Så vi er avhengig av andre parter, og vi jobber med det. Så vi jobber med spesifikke saker nå, flere caser, og så er det noen caser vi avventer litt på å se når vi skal på en måte kjøre full fart da. Så er det også riktig å tillegge at Cozy Thompsons leieavtale ikke blir fornyet, ikke sant? Ja, det stemmer. Andreas, hvor mange spillere ønsker du inn? Har du noe antall på hvor stor tropp du ønsker? Har du veldig klare ideer om hvem som skal inn? Eller vil dette modne seg litt utover i januar måned når du får mer oversikt over både troppen og hele totalsituasjonen? Nej, men det är klart att det finns en del som är rent numerär, att man måste ha ett antal alternativ i alla positioner för att stå sig mot avstängningar eller skador som kommer eller slitage och belastning. Och den truppen får inte vara för stor för att alla behöver känna att de är nära att spela i alla fall. Så även om man inte spelar, att man känner att med bra prestation och med bra attityd i vardagen så kan jag påverka min egen framtid. Så det är viktigt att det inte blir 35 spelare, men det kan heller inte vara 16. Utan någonstans kring så det finns en täckning på alla positioner i truppen att kunna hantera, det kommer alltid komma lite sådana här oönskade bortfall. Och exakt vad det gyllene numret är, det återstår att se var vi landar. Precis som Simon säger så, det finns en bra grund. Det vi ska addera ska vara spelare som verkligen gör laget bättre. Eller spelare som kan växa över tid och nå en nivå som är till och med högre än elitserien. Så att det är väl precis för mig blir första fokus, precis som jag sa på måndag, att verkligen lära känna den här gruppen som finns här, som har presterat fjärde plats, sjätte plats de sista 3 åren. De är redo att tävla i elitserien. Och sen också då parallellt måste man ju fundera ihop med klubben. Okej, vilka är de här nyckelpositionerna som dels vi kan ha råd med, som dels vi kan attrahera, som ser den resan som vi ska göra som någonting de vill vara en del av och som kan bli bra. Och sen har vi rätt så god tid på oss att göra det. Så att jag är bekväm med hur truppsituationen ser ut nu, och så ska vi spetsa till den framförallt de närmsta månaderna. Vi gläder oss till fortsättelsen. Lycka till vidare både här idag och till uka. Tack för det. Tack så mycket.